kan du fortelle hvorfor? Ja, det en god grunn til det, godeste. Eller det fordi at godeste Sana fra Skam på besøk til oss. Velkommen til deg. Tusen takk. Ja, da, klapp til henne. Det skal jo sies at du heter Iman, Iman Meskini, riktig? Det riktig. Cirka? Ja. Hun sa det riktig, cirka. Men må bare si unnskyld på forhånd I tilfelle jeg sier Sana til deg også. Ok. Det går greit. Det går ja. Fint. Jeg vant til det. Ikke sant? Du, Iman, du altså samfunnsengasjert og har vært engasjert en god stund, ikke sant? Men jeg har hørt rykter da, om at du en sånn person som unngår kommentarfelt. Mm. Hvorfor det? Nei, altså da jeg fikk en telefon for å, hvor jeg ble spurt om jeg personlig har opplevd mobbing, eller om jeg kjenner noen som har opplevd mobbing. Så det første jeg tenkte på var nei, fordi jeg personlig har jo ikke opplevd noen mobbing mot, mot meg. Og så tenkte jeg en gang til. Og så tenkte jeg på det at jeg unngår, jeg har sluttet å lese kommentarfelt, og jeg tok en lang pause fra å lese artikler på VG for eksempel, og så sluttet jeg ble mindre og mindre samfunnsengasjert, fordi det som på en måte startet som jeg likte å diskutere, og det var en grunn til at jeg likte å følge med, var fordi jeg likte å diskutere med venner eller hvem som helst, eller organisasjoner. Eller. Men så etter hvert så følte jeg at det bare ble, endte opp med at jeg måtte forsvare meg. Og det jo det man må mot mobbere. Man må jo forsvare seg. Så tenkte jeg, ja. Så jeg på det sånn at jeg føler at muslimer I dag blir mobbet. Så selv om man ikke på en måte skal... Jeg får jo høre at man ikke skal ta det personlig. Men når islam så personlig for meg da, og en del av, det en del av meg da, hvem jeg og min identitet, så klarer jeg ikke å la være å ta det personlig. Så da sluttet jeg å lese kommentarfelt, fordi jeg ble fysisk sliten av å lese det. Mm. Men I Skam så jo det, så jo det en, noen scener hvor det litt sånn konflikt mellom islamer. Og så lurer jeg liksom på hvordan det I virkeligheten? Det... ja. Nei, muslimer som alle mennesker har jo ulike meninger. Så det jo mange som ja, mange som støtter meg I at jeg spiller en rolle som Sana I Skam. Men så det mange muslimer som ikke støtter meg også, og som mener at at det feil for en muslimsk kvinne. Å spille en slik rolle I en sånn serie, sier de. Så da mener de en serie som, som på en måte representerer, eller den viser til drikking og festing og hooking og, mm. og slike ting. så man får jo, det jo en kamp jeg må ta der også. Mamma, mamma, låten om at du opplever en del hets fra andre muslimer, men hva med ikke-muslimer? Mm. Jeg opplever litt hets der også, og der det litt mer sånn på nettet da. Litt Facebook-meldinger og litt Instagram-kommentarer, sånn IS-kommentarer og sånne ting. IS-kommentarer? Altså ja. Terrorist-imen liksom. Litt sånn. Og jeg fikk høre fra en gammel mann en gang som sa at eller en eldre mann som sa at «Å, har NRK begynt med det også nå? Og å ha muslimer på TV? Nå invaderer de TV-en også». Ja. Så det litt sånn «Stå mellom to kamper da». Oi! Det det verste jeg har hørt, altså. Jeg blir helt satt ut, da. Altså, I hvert fall når man klarer å få IS altså, inn I... Så, at du får det til å handle om deg også. Ja, men, det kommer inn I alt. Ikke sant? Det handler, om, det handler bare om IS her, altså. Men du, jeg lurte på, hvis det noen muslimske jenter, eller fra andre religioner, som hører på nå og ser på akkurat nå, har du tips til dem? Hva skal de gjøre for noe hvis de blir mobba på nett? I det siste så har jeg snakket litt om at... eller tenkt litt på at vi må slutte å holde kjeft. At det lov å snakke, og det lov å fortelle, og det lov å si det. Og det ikke noe flaut I å bli mobbet, for den som blir mobbet.
Men vil du gå inn i kommentarfeltet igjen da, siden du unngår det, eller? Vel, det kommer an på om kommentarfeltene endrer seg, tenker jeg. Men du vil rett og slett at folk skal slutte, og så, altså, slutte å holde kjeft, som du sier. Det er det du prøver å si. Altså, få det opp. Ja, få det opp. Fordi kommentarfeltene, det er, altså, som jeg har lest, så er det ikke muslimske jenters stemmer som blir hørt. Det er heller kritikken mot muslimske jenter. Så da, derfor tok jeg avstand fra det. Men hvis vi kanskje får en stemme og får lov til å prate, så kan det bli en mulighet til at jeg leser kommentarfeltet igjen. Nå er det jo Iman som er på besøk hos oss, men jeg lurer på, jeg må jo spørre selvfølgelig, hva ville Sana gjort hvis hun ble nettmobba? Hvis hun ble nettmobba, så tror jeg hvis hun hadde visst hvem det var, så hadde hun nok gått opp til dem og hvorfor mobber du meg, liksom. Eller hvorfor konfrontert dem rett og slett offentlig. Og bare, fordi det er flaut for de som mobber. Fordi det å mobbe, det sier noe om hvor lav selvtillit du selv har. Og blir du catchet på det, så er jo det flaut. Eller at det er noen som sier til meg at jeg hadde ikke tort å mobbe Sana. Det tror ikke jeg heller. Men man skal ikke mobbe noen da. Nei. Iman, tusen hjertelig takk for at du kom innom her i dag. Gleder oss vilt til ny sesong av Skam. Kan du si noen ting? Det kommer snart. Ja, det kommer snart. Svaret er nei der altså. Men da passer det bra med denne låten du nå skal høre på MP3. We don't talk anymore. Dette er Charlie Puth og Selena Gomez. Alt er gode. Alt er gode.